Hvor er han der, Nordtugen da? Jeg glemte vondt av blodsmak i kjeften og laktat opp til knærne. Da er vi på Lillehammer. Jeg gruer meg litt. Klart for opp bakken her. Red Bull 400. Det var brutalt i Trondheim sist. Det blir sikkert ikke noe mindre brutalt nå, så ja, det blir vondt. Det var brutalt. Brutalt deilig. Det er et artig arrangement. Du kan delta individuelt, hvis du ønsker det. Du kan delta fire sammen, både på, som rent jentelag, guttelag eller mixstafett. Et veldig artig arrangement, da. Jeg anbefaler første etappe. Ja. Trenger ikke å være i god form, eller? Staffet med Karsten Valerholm, så jeg blir jo litt starstruck. Han på første etappe, meg på andre. Så det blir spesielt. Så sett han herja nå, så skal jeg ta over i stafettpinnen. Så det blir brutalt, men da starter i hvert fall bra. Så da ligger alt presset på meg på andre etappen, så jeg håper jeg skal levere sterter. Det skal jeg gjøre til Nordtug sånn. Så jeg gir ham pinnen, og så skyver jeg han opp på bakken. Gjør han en litt sånn flying start. Det er rutt i ned. Jeg klarer ikke å snakke. Det var en som stakk litt før deg. Ja, jeg tror snart da. Det er jo en krig, kom seg ut, få en bra start på andre etappen, og så er det med å... Den ga jeg han. Ja, det skal fikse av Karsten. Og så var for min del å klare å løfte blikket og gi fra meg pinjen. Jeg var så stiv at det var vanskelig. Men Amalie løste det tydeligvis veldig bra på tredje, og alt gikk etter planen. Er det første gangen dere konkurrerer sammen, eller? Ja, men ikke siste. Jeg har faktisk drevet å trene litt hack bak hjem, så jeg er fort enn at jeg dukker opp til sirkuset. NM. Kult. Jeg har bronsje i juniorene av friidrett på 3000 hinder. Er det det? Ja, en skjult 3000 hinder der, som siste års junior i friidrett. Tredjeplass. Det er sterkt, da. I regnvær i Stavanger. Det er finale på deg nå, eller Peter? Finale, ja. Så jeg skal slappe av litt om. Du er så mye dyktig, er du? Lykke det. Ja, nå er vi på toppen av bakken på Red Bull 400. Ser finalen komme inn. Vi skal leie på Petter snart. Og hvis du lurer på hvordan jeg kommer opp, så benytter jeg meg av heisa der. Jeg klenger opp, gutta, så kommer dere ut! Definitivt med flest ganger opp her i dag. Ja, definitivt den som trenger det mest, altså. Det passer bra. Petter er imponert med. Han er i solid form, altså. Nei, det er forbilledelig. Jeg tror ikke det blir med i det første, men kanskje når jeg er lagt opp, så skal jeg joine han hele veien til toppen. Jeg gleder meg så mye for at en heis kommer, men der er han. Tusen hjertelig takk. Åh, digg.